Ja, da fortsetter vi. Så står det her, steg 5, tøm skjermen mellom hvert spill. Gå til kategorien inndata, velg blokken og trykk når knappen avtrykkes. Inndata når knappen avtrykkes. Ja, hva skal skje da? Tøm skjermen, som er en av basiskodene. Mer kanskje. Tøm skjermen der. Ok. Da har vi gjort det og det. Dersom du ikke ønsker å se tallet på skjermen for bildet, kan du fjerne visst tallet. Så det var hele programmet. OK. Så. Det stod der, det var hvis du vil, så kan du fjerne den her blokken. Så. For da ser det bare ut som stensaks og papir. Du ser liksom ikke tallene som ligger bak koden. Men da kan vi laste det ned igjen og spille og se hvordan det ser ut. Så i nedlastinger da, så finner du et fil som heter steinsakspapir 2, eller i hvert fall den steinsakspapir-saken som har det største nummeret hos deg. Og så kobler du til mikrobit-kortet på den USB-ledninga. Kopier det her, jeg vet ikke om jeg gjorde det, og så, nei, lim inn. Skal vi bytte over til mikrobitten igjen, og da tar vi utledningen. Den står vel oppå, men vi skrur den først av, og så på. Ristekortet, stein, ristekortet, saks, ristekortet, papir. Så nå kan du spille stein, saks, papir med den her. Hvis du ikke vil vise tallet, så kan du viske det ut av koden din. Så det var stein, saks, papir på mikrobit.